Men jeg skal lese et vers som er kanskje veldig kjent, men desto ikke mindre viktig og fundamentalt. Det er ganske kort, det verset, men det rommer så veldig, veldig mye. Og det er Hebreerbrevet 13, og vers 8, i Jesu navn. Jesus Kristus er i går og i dag den samme, ja, til evig tid. Det er ikke noe feil med den bibelske grammatikken. Man sier aldri det at en person er i går. Det står ikke Jesus var i går, men det står Jesus Kristus er i går. Og i dag den samme, ja, til evig tid. Den uforanderlige Jesus Kristus har jeg lyst til å si litt om i kveld. Priser deg, Jesus, for at du har ikke noe problem med at ikke du forandrer deg. Vi ønsker på mange måter å forandre oss til det bedre, men det er ikke mulig for deg. Du er fullkommen, og derfor så er jeg så glad for at du er uforanderlig. Priset være deg. Vi vil at du, Hellige Ånd, skal åpenbare det for oss i kveld, at vi kan få skue denne levende, herliggjorte Jesus, som er i går og i dag den samme og vil forbli til evig tid. Amen. Veldig glad for å kunne si det at min tro er ikke en religion, men det er en person. Men så sier noen det at ja vel, det er de enige i, men liksom, hva skal vi da med Bibelen? Det er dem som har sagt det, jeg tror ikke på Bibelen, jeg tror på Jesus. Det er jo også en måte å avsløre sin dumhet på. For uten Bibelen har vi ingen Jesus. Så jeg tror på Bibelens Jesus. Og Bibelens hovedperson er Jesus Kristus. Derfor så kan du lese i det avsnittet som jeg har kommet til i bibelleseplanen nå, nemlig Lukas 24, så står det der om Jesus da han åpenbarte seg for disse to disiplene etter sin oppstandelse, og de samtalte om hva som hadde skjedd, og så kommer Jesus til dem, og så begynner han å legge ut fra det gamle testamentet alt som var skrevet om ham. Og det står i Mosebøkene, og det står hos alle profetene og skriftene, og det står til og med nevnt i salmene. Det er det som gjør det så spennende å lese det gamle testamentet, for det taler om Jesus. Han er skjult i det gamle, men åpenbart i det nye. Og Paulus, han hadde bestemt noe for sin del. Han hadde blant annet bestemt at han ikke skulle forkynne evangeliet om Jesus med visdomsovertalende ord, men med ånd og kraft som bevis. Og så hadde han bestemt en annen ting, og det var at han ville ikke vite noe annet iblant dem enn Jesus Kristus og han korsfestet. Hvis vi får vår fokus på andre ting enn Jesus, så blir det helt feil. Det gjelder menigheten, det gjelder forkynnelsen. Og jeg skal si litt om det her nå, og begynne med det første. Jesus Kristus er. For det er det spesielle med Jesus, at hans tilværelse begynte ikke da han ble født i Betlehem, men den begynte lenge før. Faktisk så er det ingen som kan si når den begynte. For Jesus Kristus er fra evighet av. Så det tales i Guds ord veldig tydelig om det, at Jesus Kristus er før han ble. Og i Johannes evangeliet 1 så står det at i begynnelsen var ordet, ordet var hos Gud, ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud.
Og så var det dette ordet som ble kjød. Så i begynnelsen, altså før noe ble skapt, da var allerede Jesus der. Han var med i skapelsen, for det står alt er blitt skapt av han, og ved han, og til han. Og før noe hadde skjedd, så var guddommen der, og Jesus er Guds sønn fra evighet av. Derfor kunne Jesus si i Johannes evangeliet 8, når han talte om at Abraham så min dag og frydet seg, og så sier han, du er ikke 40 år, og så sier du at Abraham så din dag. Og så sier Jesus i Johannes 8:58, før Abraham var, er jeg. Og han sier ikke, før Abraham var jeg. Men egentlig så sier han, før Abraham var, jeg er. Og der bruker Jesus denne betegnelsen på Gud, som Moses fikk beskjed om i 2. Mosebok 3:14. Når du presenterer meg, så skal du si, jeg er, har sendt deg. Kan også bety, som vi hørte når vi hadde denne messianske jøden her på besøk, kan også bety å være. Så han er, og han vil være, og han er det ifra evighet av. I Kolosserbrevet, det første kapittel, så står det i vers 17, han er før alle ting, og alt består ved ham. Tenk noe så tåpelig å tro at alt er blitt til ut av ingenting. Det er dumt det. Å ja. Det røper ikke at man har studert mye. Det røper at man har studert helt feil. Derfor så sier Bibelen, dåren sier i sitt hjerte, det er ingen Gud. Å tro at hele skaperverket er blitt til ved en tilfeldighet, det krever mye mer tro enn den jeg har, for det er i aller høyeste grad overtro. Men det er en Gud før alle ting, og alle ting har sitt utspring i ham. Og Jesus, han er før alle ting. Før noe var skapt, så var han og er han til. Og så står det, alt består ved ham. Når Jesus sto opp ifra de døde, så presenterer han seg sånn overfor Johannes i Åpenbaringen 1, vers 17. Frykt ikke, jeg er den første. Jeg merkte det. Jeg er den første. Og den siste, og den levende. Jeg var død, men se, jeg lever i all evighet og har nøklene til døden og dødsriket. Jeg er veldig glad for jeg tror på han som er før alle ting, som har skapt alle ting, og alle ting består ved han, og han lever. Etter sin oppstandelse så gikk Jesus inn i en ny tjeneste. Han ble vår øverste prest. Han ble ikke vår øverste prest på den måten som Aron og hans sønner skulle være, for de var offerprester. Men Jesus, han ble øverste prest etter Melkisedeks vis. Og Melkisedek, han var ikke offerprest, men han var prest for den høyeste Gud, og han var det i Salem, som er det gamle ordet for Jerusalem. Og han var både prest og konge på samme tid. Og han er et sterkt bilde på Kristus. Og derfor står det i Rombrevet 8:34 at Jesus Kristus døde, ja, mer enn det. Hvis Jesus Kristus bare døde, da ville korset være symbolet på den totale fiasko. For da var det ikke bare at mennesket hadde syndet og falt, men også han som skulle frelse verden, han bare døde. Da ville korset være et symbol på Guds totale fiasko. Men det er ikke det. Derfor er det bare den kristne tro som har korset som et symbol, som har et henrettelsesredskap som symbolet på sin tro. Og det korset, det er ikke et krucifiks med en Jesus som henger der, men det er tomt, for han som hang der, han lever.
Derfor står det i Romerne 8:34, Jesus Kristus døde, ja, mer enn det. Han sto opp. Du finner ingen religionsstiftere som er døde og stått opp igjen, ikke én. Vet du hva de er alle sammen har til felles? De er meget døde. De er meget døde, alle sammen. Og jeg er veldig glad for at jeg ikke tilber en som er død, men en som lever. Du vet, det var på Jesu tid et parti av religiøse som kalte seg saddukerende, og de trodde ikke på oppstandelsen. Legg merke til hvordan Jesus turnerte dem gang etter gang. Blant annet så sier han, har de ikke lest hva Gud sa til Moses da han åpenbarte seg i tornebusken? Jeg er Abraham, Isaks og Jakobs Gud. Han sa ikke, jeg var Abrahams Gud, men jeg er. Og så sier Jesus, han er ikke en Gud for de døde, men for de levende. Og fordi at Abraham, Isak og Jakob fortsatt lever, for alle som har tatt imot Jesus, alle mennesker lever etter de er døde. Og Gud, han er en Gud for dem, for de som lever. Ja, mer enn det, han sto opp, og så står det, og sitter ved Guds høyre hånd, og han går i forbønn for oss. Det er min Jesus. Han hadde en vidunderlig tjeneste da han gikk her nede i 3,5 år. Han kulminerte med at han frelste verden, beseiret djevelen, tok all synd og sykdom på seg, og beseiret døden ved sin oppstandelse. Og så sitter han nå ved Guds høyre hånd, og det står i salmene at han sitter og venter på at far skal legge alle hans fiender som en skammel for hans føtter. Og han er ikke uvirksom der han er, han ber. Han ber. Han går i forbønn for oss. Og derfor kan han fullkomment frelse, står det i Hebreerbrevet 7. Dem som kommer til Gud ved ham, for han alltid lever og går i forbønn for oss. Jeg er også veldig glad for det at jeg ikke har festet meg så mye ved de malerier og skulpturer som er av Jesus. Det jeg opplever, jeg får det klareste bildet av Jesus, det er ved å lese Guds ord, salvet av den hellige ånd. Da ser jeg han. Og vet du hva jeg ser da? Jeg ser en som er herlig. Ikke bare var han herlig og skal bli herlig, men han er herlig. Det er et ganske fint portrett av han i Salme 45. Der skildres kongen, og faktisk også dronningen. Og i det tredje verset i den salmen så sier salmisten, du er den fagreste blant mennesker. Er det noen som mener det at Jesus ikke hadde noe særlig utstråling og var ikke noe å se på? Og så siterer man Jesaja 53. Men det var jo Jesus i sin dype fornedrelse. Men du skjønner, han er den fagreste blant menneskene. I Høysangen 5 så sier bruden om sin brudgom, min kjæreste er lys og rødlett, han skiller seg ut blant 10,000 menn. Og i det 16. verset så sier bruden, alt ved ham er tiltrekkende. Jeg må åpent og ærlig si det at religion virker på meg veldig frastøtende. Og alle de som skal fronte religioner, får jeg egentlig apati imot, avsky for. Det finnes ikke noe tiltrekkende ved dem. Men alt ved Jesus er tiltrekkende. Amen. Du skal bli forundret når du ser Jesus, hvor herlig han er. Den andre siden ved dette verset, det er det at Jesus er den samme som da han virket her nede. Og det sier ganske mye om han. For når vi så han i aksjon, så vi Gud i aksjon. Og så er det underfullt å vite at sånn som han virket da, så virker han nå.
Jesus spurte disiplene, hvem sier folk at menneskesønnen er? Og det var mange forskjellige meninger om det ute blant folket. Men så sier Jesus, hva sier dere? Og så sier Peter, du er Messias, den levende Guds sønn. Du er Messias, den levende Guds sønn. Du er det. Når Thomas, vi taler jo ofte om han som tvilte, men når han fikk se naglemerkene i Jesu hender, og så det at det var denne Jesus som var blitt korsfestet, og spydet som var blitt stukket i hans side, så bryter Thomas ut og sier, min Herre og min Gud. Min Herre og min Gud. Det som er også veldig sterkt å lese om han da han virket her nede, at han som var uten synd, i det, noe av det vi ble, som ble sitert å begynne med her, så ser du at det stilles ganske store krav. Det er godt at i begynnelsen av dette kapitlet i Efeserbrevet 5, så tales det om å bli fylt av ånden. For hvis du skal prøve å leve opp til det som står der i egen kraft, så kommer du til å bli meget frustrert. Og jo mer du prøver, jo mer frustrert blir du. Så løsningen er, bli fylt av ånden. For da vil det Jesus representerer også prege deg og meg. Fariseerne, de tok veldig avstand ifra syndere. De ville ikke spise sammen med dem. De ville egentlig ikke ha noe med dem å gjøre. Vi leser om en av dem som sto og takket Gud for at han ikke var som dem. Det var hans bekjennelse. Men om Jesus så står det i Lukas 7, venn med tollere og syndere. Og tollerne, det var ikke mors beste barn. De var egentlig der for å, mange av dem misbrukte sin stilling. Men Jesus, han var venn med tollere og syndere. Han var det da, han er det nå. Og han sier i Johannes 6,37, alle de som Faderen gir meg, kommer til meg. Og derfor så ser du da det står at tollere og syndere holdt seg nær til Jesus. De ville gjerne høre han. Og de merket nemlig det at det var en kjærlighet ifra han imot dem. Og det virket tiltrekkende på dem. Når vi opptrer som religiøse dommere, så støter vi mennesker bort. Men når vi har med Jesus å gjøre og ligner han, da vil synderne bli trukket til oss. Og han sier, alle som kommer til meg er de som Faderen gir meg, og den som kommer til meg vil jeg ingenlunde støte ut. Når Jesus gikk her nede, så åpenbarte han Guds makt og Guds kraft. Han var jo bemyndiget til å gjøre det han gjorde. Og han har ikke fått mindre makt og myndighet nå. Men legg merke til hva han sier i Åpenbaringen 1,8. Han sier, jeg er alfa, det er den første bokstaven i det greske alfabetet, og omega, det er den siste. Han sier, jeg er A og jeg er Å, etter det norske alfabetet. Sier Gud Herren, og så kommer det igjen, han som er, som var og som kommer. Står ikke han som var og som er og kommer, men han er før han var. Han som er, som var, som kommer. Og så står det, den allmektige. I profeten Jeremia så sier han i vers 27 i det 32. kapittel, jeg er Herren alle skapningers Gud, skulle noe være umulig for meg. Du vet, det er forskjell på kraft og makt. Makt har med autoritet å gjøre. Kraft har med utrustning å gjøre. Og når Jesus gir misjonsbefalingen, så sier han i Matteus 28,18, meg er gitt all makt i himmel og på jord. Det er han gitt. Tenk at denne Jesus som jeg har gitt livet mitt til, som har først ga livet sitt for meg, og så har jeg gitt livet mitt til han.
Han er den som har fått all makt i himmel og på jord. Da kan du spørre hvor mye det er igjen for hans motstander. Hvor mye har han? Han har ingen autoritet, han har ingen makt, men han er en veldig god løgner. Den tredje siden ved dette, det er at han som er fra evighet av, han som er den samme da han virket her nede, han vil gjøre det samme som han har gjort før. Det er en veldig god ting når du leser evangeliens beretning om Jesus, så kan du ha det i mente hele tiden. Det han gjorde da, det vil han gjøre nå. Det han kunne gjøre da, det kan han gjøre nå. Alt det Jesus gjorde da han var her nede, kan han gjøre nå. Og det åpner for veldige muligheter. For det, han kom her med et underfullt oppdrag. Og det beskrives i Lukas 4, som vi kan kalle hans programtale i Nasaret. Hvor han var i synagogen, så åpner han bokrullen, står det i Lukas 4, og så finner han stedet hvor det står skrevet, Herrens ånd er over meg, for han har salvet meg til å forkynne et gledesbudskap for fattige. Han har sendt meg for å kunngjøre at fanger skal få frihet, og blinde få syn igjen, for å sette undertrykte fri og rope ut et nådens år fra Herren. Og det nådens år, det er egentlig en betegnelse på det 50. året i Israel, som var et jubelår. Og det innebar at alle som hadde kommet i gjeld, de fikk all sin gjeld slettet. De som hadde mistet sin eiendom fikk den tilbake. De som var treller ble fri. Og det var dette Jesus kom for å gjøre. Og han har akkurat det samme programmet i dag. Og når vi skal være utsendinger for ham, da skal det være det samme med oss. Da vil han salve oss, så vi kan forkynne et gledesbudskap for fattige. Da vil han utruste oss, så vi kan sette fangen fri, løslate de bundne, og forkynne et jubelår fra Herren. Når Jesus var her nede, så åpenbarte han seg for sitt folk. Og jeg liker veldig godt det uttrykket, han åpenbarte sin herlighet. Hva betyr det? Han åpenbarte hvem han var. Den herlighet han hadde fått av sin far kom til syne. Hver gang Jesus gjorde et under, åpenbarte han sin herlighet. Ikke bare sin makt, men sin herlighet. Det første under han gjorde var i Kana i Galilea, det kan du lese om i Johannes 2, hvor han gjorde vann til vin. Da åpenbarte han sin herlighet. Etter sin oppstandelse står det i Johannes 21, siden åpenbarte Jesus seg igjen for disiplene ved Tiberiasjøen. Når han taler til oss, så er det ånd og liv. Det er det som jeg gjør at jeg elsker Guds ord, for det er ikke bare bokstaver, det er ikke bare ord, men det er ånd og det er liv. Og når Jesus begynte å legge ut ifra alle skriftene om det som var skrevet om han for disse Emmausvandrerne, så sier de, begynte ikke hjertene våre å brenne i oss, når han talte til oss og åpnet skriftene for oss. Jeg opplever det her hele tiden. Hver eneste dag så opplever jeg hvordan hjertet mitt blir tent i brann når jeg leser om Jesus, og jeg leser Guds ord. Og når Jesus gikk her nede, så tilga han synder. Det var noe som var nokså uhørt. For fariseerne tok anstøt av det. Når han sa, vær frimodig, sønn, dine synder er tilgitt. Vær frimodig, datter, gå bort i fred. Din synd er tilgitt. Gå bort og synd ikke mer. Han sa ikke det at en dag så skal du få det, men de fikk det der og da. Jeg liker hva det står i en profet som heter Sefania, i det tredje kapittel, så står det i det 17. verset,
Herren din Gud er hos deg, en helt som har makt til å frelse. Liker det uttrykket? Jeg tror på helter. Men helten over alle, det er Jesus. Og han er en frelseshelt. En helt som har makt til å frelse. Han gleder og fryder seg over deg og gir deg på ny sin kjærlighet. Han jubler over deg med fryd. Det er sånn Herren er i dag. Det er sånn han gjør det i dag. I Salme 40 så sier salmisten at han ropte ifra dypet, og så hørte han dette ropet og dro ham opp. Og det er det sterke med Jesu øre, med Guds øre. De kan fange opp det svakeste rop fra en synder i nød. Og så har han veldig gode øyne. Han kan se en angrende synder langt borte, som det står om i Lukas 15. Og så sier profeten Jesaja, hans hånd er ikke for kort til å frelse. Så han hører perfekt, han ser perfekt, og han har den kraften som trengs for å frelse syndere av alle slag. Det kunne han da, det kan han nå. Jeg er ikke frelst fordi at jeg har gjort meg fortjent til det, eller fordi jeg greide å ta meg sammen og begynne på et nytt liv. Jeg er frelst ved Jesus alene. Hadde ingen mulighet uten han. Og når Jesus gikk her nede også, så var han en utfrier og en helbreder. Og han vil gjøre det samme i dag. Han vil helbrede, og han vil utfri. Noen som sier det, vi må ikke avertere det. Og nei. Du vet, hvis vi har tro på at Jesus er iblant oss, så må vi også forvente at mennesker blir tilgitt sine synder, og syke blir helbredet. For det skjedde alltid der Jesus var. Hvis ikke vi kan si det at her skjer det, så må det være fordi vi ikke tror Jesus er her. Men han er det, ved sitt ord og ved sin ånd. Jeg liker veldig godt hva det står i Salme 146. Der står det noen herlige ord. I det 7. verset så står det: Herren er trofast til evig tid, han skaffer de undertrykte rett. Herren gir mat til dem som sulter og løser dem som er bundet. Herren åpner blindes øyne, reiser de nedbøyde opp. Herren elsker de rettferdige og tar seg av innflytterne. Herren holder enker og farløse oppe. Det er hva han gjorde da, det er hva han også gjør i dag. I Lukas 13 så står det om Jesus at han var i synagogen, og så var det en kvinne der på sabbaten. Og hun var krumbøyd, og hun var stum. Og Jesus, han så hva som gjorde at denne kvinnen var så bundet. Han sier, hun, en Abrahams datter, har Satan bundet med en lenke i 18 år. Og det Jesus sier til henne er, kvinne, du er løst fra din avmakt. Og straks så rettet hun seg opp, og så priste hun Gud. Og synagogeforstanderen ble forarga. Og han sier at det her må dere gjøre i ukas dager, ikke på sabbaten. Men så sier Jesus, denne Abrahams datter som har vært bundet av en lenke fra djevelen i 18 år, skulle ikke hun bli løst selv om det var sabbaten? Han kunne ikke se på det da, og han kan heller ikke se på det nå. Jeg forstår det i Salme 103. Han tilgir all din skyld og leger all din sykdom. Når de så Jesus i aksjon, så sier de, som det står i Markus 7, han gjør alle ting vel. Han gjør alle ting vel. Og så er han også den som døper i den hellige ånd. I Johannes evangeliet 1,33 så sier Johannes at han som dere ser ånden komme over og bli over, han er den som døper i den hellige ånd og ild. Han ikke bare var det. Det er noen som tror at pinsedagen er en historisk begivenhet og kommer aldri til å skje igjen. Men du skjønner, fordi åndsdøperen lever,
så blir folk åndstøpt hele tiden, over hele verden. Og det skjer mer enn nå enn det gjorde på pinsedag. Det har aldri vært så mange pinsekarismatiske mennesker på jorda som nå. Noen mener at det er et sted imellom 500 millioner og 1000, eller en milliard. For det er stort sett bare i sammenhengen hvor den hellige ånd faller og mennesker blir døpt i den hellige ånd, at det er vekst. Og det er fordi at Jesus fortsatt er den som døper i den hellige ånd. Det er veldig herlig å bli døpt i den hellige ånd. Og ikke bare er det herlig, men det er uunnværlig. Og så er det at du kan ikke betale for det. Du kan ikke gjøre deg fortjent til det, like lite som du kan gjøre deg fortjent til frelse og helbredelse, kan du heller ikke gjøre deg fortjent til den hellige ånds dåp, eller til noen av nådegavene. Gratis gaver. Men la Herren få gjøre det som han er helt suveren til, døpe i den hellige ånd. Jeg opplevde å få det helt i starten. Før jeg hadde begynt på noe som helst med å være et vitne og være en predikant, så døpte Jesus meg i den hellige ånd. Men jeg er veldig glad også for å få leve i en stadig fylde av det. Og så det siste som står i dette herlige verset, Jesus Kristus er i går og i dag den samme, ja, til evig tid. I salme 72 så står det, så lenge solen skinner, skal hans navn skyte friske skudd. Derfor er det sånn at Jesus Kristus vil alltid forbli å være den samme. Er ikke det herlig å ha en som du har som nummer en i ditt liv? Og så vet du, han kommer aldri til å forandre seg. Han vil alltid være den samme. Han vil være det til evig tid. Mennesker kan forandre seg som regel til det verre, men han vil aldri forandre seg. Og når Jesus kommer igjen for å hente sin menighet, så er det den samme Jesus som kommer, han som for hjem til himmelen. Han kommer igjen, og vet du hva? Han kommer på samme måten som han for. I Apostelgjerningene 1:11 så sier englene til de som stirret opp mot himmelen og så Jesus i skyene forsvant hjem til himmelen, så sier de, denne Jesus som ble tatt opp til himmelen fra dere, han skal komme igjen på samme måte som dere har sett han fare opp til himmelen. Og tror jeg det spesielt taler om hans synlige komme. Men det er den samme Jesus som kommer også på skyen for å hente sin menighet. Det står i 1. Tessalonikerbrev 4:16 at Herren selv skal stige ned fra himmelen. Og så skal de som er døde i Kristus stå opp, så skal de som lever forvandles, og så skal vi sammen rykkes opp i store skyformasjoner, og så skal vi møte Herren. Johannes, han sier det, vi skal se ham som han er, og vi skal bli ham lik. Se ham som han er. Ikke se ham som han var. Ikke se ham som han skal bli, men som han er. Jeg er veldig glad for jeg har en Jesus som ikke har blitt retusjert eller forandret på, men han er i går, i dag, til levetidens han. Og når han kommer synlig ned, som han skal gjøre på Oljeberget, akkurat på det samme stedet hvor han for opp, kommer han synlig ned. Og da kommer verden til å være i et veldig kaos. Alle nasjoner og folkeslag har vært samlet og har samlet seg for å utslette Israel fra jordens overflate. Vi har forsøkt mange ganger før, men nå er det Antikrist som har blitt denne verdens hersker, og han samler alle folkeslag til krigen mot Jerusalem. Og det ser ut som at nå er det slutt. Men det er ikke det. For da kommer nemlig kongen. Da kommer han. Og jeg tror for jeg skal få være med han. Og da står det i Filipperbrevet at da vil alle måtte bøye seg for han. Til og med de som har fornektet han, som ikke har villet ha noe med han å gjøre, en dag må de bøye seg for han, og så må deres tunge bekjenne til Gud Faders ære, der de ligger på kne. Han er Herre. Han er Herre. Han er Israels konge,
Han er folkeslagenes konge, og han er menighetens brudgom. Den dagen blir en underfull dag for denne jord. Da blir det slutt på all krig. Da blir det slutt på all djevelskap. Da blir djevelen bundet i 1000 år. Det er ingen demoner som skal få gjøre sin aktivitet. Og det er ingen ugudelige som skal bestemme over verden og over nasjonene, men det er kongen som skal regjere fra sin trone i Jerusalem. Tenk, av alle steder så skal han ha sitt hovedkvarter i Israel og i Jerusalem. Og det kommer ikke til å være en delt by. Han kommer ikke til å nøye seg med bare en del av byen, for det er kongens by. Og han kommer til å regjere der. Og når tusenårsriket er over, og djevelen har blitt løslatt en kort stund for å prøve de som underkaster seg Kristus i riket, så kommer han til å være også den nye stadens lys og midtpunkt. Når vi snakker om lys, så står det i Åpenbaringen 22 at staden trenger ikke lys av lampe, for Gud Herren skal være dens lys. Så sterk vil den utstrålingen være, at det behøves ikke noe eget kraftaggregat for å opplyse denne veldige byen, som er 2300 kilometer lang og 2300 kilometer brei og 2300 kilometer høy. Og den skal være opplyst av en, nemlig Jesus. Han skal være stadens lys og midtpunkt. Det står en liten profeti om det i Jesaja 33, 17, og jeg er veldig glad for at jeg skal få oppleve det en dag. Der står det: «Med egne øyne skal du skue kongen i hans skjønnhet, og du får se et vidstrakt land.» Det er min framtid. Du skjønner, tenk på disse herre som flyr rundt nå og måler klima opp i Nordpolen, og som tror at de sitter med nøkkelen til verden. Hvis det bare blir mindre CO2, så kan de stoppe den globale oppvarmingen. Du skjønner, det skal mer til enn det. Ja. Det skal mer til enn noen forvirra miljøaktivister for å redde denne verden. Kongen må komme tilbake. Han som har skapt den, han som har frelst den, han kommer, og han kommer til å sette alle ting i rette stand. Han kommer til å sørge for at denne gamle jord gjennomgår en rensende ild, hvor all forurensning og alt blir brent opp, og så blir det en ny himmel, en ny jord med rettferdighet, som kommer til å trone. Og kongen kommer til å være der sammen med sine utvalgte. Og jeg er veldig glad at jeg med egne øyne skal se ham. Som Jobb sier i Jobb 19, det er han jeg skal se, ikke en fremmed. Det er han. Han som er i går, i dag, til evig tid, den samme. Takker deg, Jesus. Priser deg for at du er den du er. Å, jeg lover deg, Herre. Priser deg. Takk for jeg har møtt deg, mannen fra Galilee. Takk fordi at en dag så kom du til meg, og du frelste meg. Og du frelste meg helt, halleluja. Min fortid er under ditt blod. Og jeg priser deg fordi du har vært med meg i alle disse år. Og jeg takker deg nå når denne verden går inn i noe av sluttfasen, så forteller det meg, du kommer snart. Du som er redningen. Redningen for alle, både for Israel, for hedningenasjonene og for din menighet, du kommer. Og ingen kan hindre deg å komme. Ingen kunne hindre deg å komme første gang, og ingen kan hindre deg når du kommer igjen. Priser deg, lover deg. Takk for vi kan forkynne en oppstanden, uforanderlig Jesus. Det du gjorde før, vil du gjøre nå. Det du gjorde når du gikk her nede, i Galilea, langs den galileiske sjø, Genesaretsjøen. Det vil du gjøre her, midt iblant oss. Og vi ønsker å forkynne deg en levende, oppstanden, uforandret Jesus. Takk for det er redningen for mennesker som er her i kveld. Takk for det er redningen for de vi møter. Vi skal ikke frelse dem, men vi skal peke på han som frelser i dag. Han som gjør under, han som løser de bundne, som setter de plagede i frihet. Han som helbreder all sykdom og all skrøpelighet. Han som sier, meg er gitt all makt i himmel og på jord.
Jeg priser og tilber deg av hele mitt hjerte, og jeg ber at vi får merke hvordan du er her i kveld, og åpenbarer din herlighet. Vi vil gjerne se mer av den, Herre. Vi vil gjerne se at du blotter din arm til frelse iblant oss, og at du åpenbarer din herlighet. Vi ber i Jesu navn. Amen. Jeg vil at du skal se at jeg er en levende, virkelig frelser. Jeg er like virkelig for deg som jeg var for mine disipler før min døde oppstandelse, og som jeg var for dem efter min døde oppstandelse. Like virkelig er jeg i min menighet i dag. Du leser i åpenbaringen hvordan jeg går mellom lysestakene, og derfor vil min herlighet være midt iblant dere, når dere hører mitt ord, når evangeliet blir forkynt, når den hellige ånd er virksom, da vil jeg åpenbare meg. Da vil jeg vise hvem jeg er. Da vil jeg vise hva jeg formår, og hva jeg vil, og mennesker skal få oppleve. Han gjør alle ting vel, også i 2015. Når du ser på deg selv, så vil du leve i en erkjennelse av din skrøpelighet og din svakhet. Og hvis du ser omkring deg, så kan du bli så forvirret. Derfor må du ha ditt blikk festet på meg. Ha troens blikk festet på meg, for da vil du se han som døde for deg, som er en soning for dine synder. Han som har gitt deg sin rettferdighet. Han som har gjort deg til en ny skapning. Han som har gitt deg en stilling sammen med han. Da vil du oppleve at du glemmer hvem du er i deg selv. Du glemmer de omkring deg. Og du får prise meg, jeg som er Guds egen sønn, som lever for deg. Hvorfor har jeg salvet deg? Hvorfor har jeg gitt min hellige ånd? For at du skal være et vitne. Du skal ikke bare vitne om meg. Du skal være et vitne. Du skal være en representant for en som jeg har tatt bolig i ved troen. At jeg bor i deg ved min ånd. Og så kan jeg gjennom deg være med å åpenbare min herlighet. Det er derfor du trenger min hellige ånd salves over ditt liv. Så du kan presentere meg for folket. Verden lengter og hungrer like mye i dag som før, etter å se en levende Jesus åpenbare sin herlighet, frelse syndere, døpe i den hellige ånd, helbrede syke, løse bundne, sette plaget i frihet. Og jeg vil at du skal være en av dem, sier Herren, som kan kaste glans over meg. Det er ikke du som får æren, men det er meg som får æren. Når du praktiserer mitt ord, når du går ut i tro, så vil jeg være med deg, og jeg vil stadfeste mitt ord, og jeg vil åpenbare min herlighet. Amen. Amen.